Velkommen til Lødingen kirke. Her i kirka vår har vi en lang historie og lange tradisjoner. Vi vet at det er funnet rester fra bebyggelse her på Lødingen helt fra 1200-tallet og sen steinalder. Den kirka vi ser her nå er den fjerde kirken som står på stedet. Fiske og skipstrafikk og los har vært en viktig del, og er en viktig del av samfunnet vårt. Og vi kan se tilbake på mange hendelser og at kirka har hatt en stor betydning. Og vi kan også se at kirka har lange spor etter seg når vi ser rundt oss. Vi har jernkors og grave som står utenfor kirka, som minner oss også om den lange historien vi har. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name? Bright and morning stars would choose to light away for my ever wandering heart. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of who I am, but because of who you are. Torsdag. De hadde gått langt for å nå frem til møtestedet, et fjell oppe i Galilea, nord i Israel. De 11 disiplene, plutselig var Jesus der mellom dem. Det var noen av de som falt ned og tilba, andre tvilte. Og så sier Jesus til dem, «Meg har fått all makt i himmel og på jord. Derfor skal dere gå ut i verden, og gjøre nasjoner, folkeslag, til mine disipler. Og det gjør dere ved at dere døper dem til Faderens og Sønnens og den Hellige Ånds navn, og lærer dem å holde alt det jeg har befalt dere. Og se, jeg skal være med dere alle dager, inntil tidens slutt.» Vi har nettopp hørt misjonsbefalingen, men hva betyr den? Det er store ord som har vært og er viktige for kirken, for menigheter og for mennesker. Vi hører om disiplene som møter Jesus. Noen av de som falt på kne foran ham, mens andre klødde seg kanskje litt i barten og tvilte på det de så. La dere merke til at det siste som ble lest i misjonsbefalingen var at jeg skal være med dere alle dager til ende. For det var de siste ordene som han Jesus sa til disiplene før han reiste opp til himmelen. Disiplene fikk oppdraget med å reise ut i verden og fortelle menneskene om Jesus. Og husker du første gangen du fikk høre om ham? Og før det så var det noen som hadde fortalt denne personen om han Jesus. Og sånn har det jo vært siden han Jesus og disiplene sto på fjellet like før han for opp til himmelen. Disiplene gjorde sånn som Jesus sa. Det kan vi være helt sikre på, for det er mange som har kjent og hørt om Gud, Jesus og den Hellige Ånd
Men så det mange som ikke har hørt om han. Og da må vi fortsette å fortelle. Kanskje noen ikke liker at vi forteller om Jesus. Eller kanskje noen vi møter blir kjempeglade for at vi forteller dem. Men det vet vi jo ikke før vi har prøvd. Uansett hva som har skjedd og hva som skal skje, så har Jesus lovet at han skal være med oss. Alle våre dager. For vi må lære oss å tro på det han Jesus sa. Han vil ikke forlate oss, men vi må heller ikke forlate ham. Gud, takk for at du lar oss få være dine disipler. Du ser våre sterke sider, og du hjelper oss til å bruke dem. Du ser menneskene rundt oss, og hjelper oss til å se dem. Du ser oss hver eneste dag. Tusen takk. قدوسٌ الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا قدوسٌ الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين أيها الثالوث القدوس ارحمنا يا رب اغفر خطايانا يا سيد تجاوز عن سيئاتنا يا قدوس اطلع واشفي أمراضنا من أجل اسمك يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم السلام عليك يا مريم يا ممتلئة نعمة الرب معك مباركة أنت في النساء مباركة ثمرة بطنك سيدنا يسوع المسيح يا قديسة مريم يا والدة الله صلي لأجلنا نحن الخطأ الآن وفي ساعة موتنا آمين Herre, vi ber for kysten vår. Takk for at du har gitt oss en sånn vakker kyst med så mye muligheter for virksomhet og befolkning til å slå seg ned fra sør til nord. Herre, vi ber om at du nettopp i denne tiden som er vanskelig for kysten å komme tilbake igjen i virksomhet, at du gjenskaper nye veier og gamle veier, så vi kan opprettholde virksomheten langs den rike kysten vår. Bevar menneskene, bevar fiskerne, bevar industrien og virksomheten rundt. La det alt sammen få lov til å være noe som kan komme ditt folk og ditt rike til nytte. Vi ber i Jesu navn. Amen. أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك ليتكون مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض خبزنا الجوهر أعطينا اليوم أعطينا كفافنا آمين Gode Gud, vi ber for Lødingen kirke. Hjelp oss å være et samlende sted der alle som kommer opplever seg velkommen og sett. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen.
Herren välsigne dig och bevara dig. Herren la sitt ansikt lyse över dig och vara dig nådig. Herren lyfte sitt åsyn på dig och ge dig fred. I Faderns och Sönnens och den helige Ånds namn. Amen.